Velkommen til Spania-bloggen og en oppdatering av værbloggen. Dere som har sett værbloggen tidligere i dag tror gjerne at dette er en reprise, men det er bare det første minuttet som er vist tidligere. Ja, her står jeg bare for å filme en tilfeldig scene fra i til værbloggen. Og så lurer jeg på hva er det som kommer der. Så parkerer jeg bakom den bobilen. Hallo, hallo. Ja, deg har vi ventet på så lenge. Snakke om uflaks på turen. Jeg tror vi stopper videoopptaket nå, for nå skal det bli litt mer privat. Dere som har sett dagens værblogg vil jo vite at to timer etter dette måtte vi ringe til en ambulanse til Sigurd. Og vi har vært veldig nervøse siden det, men har nettopp fått en hyggelig beskjed. Sigurd er utskreven uten varige men, så nå skal vi hente Sigurd. Ja, jeg må jo nesten komme med en oppdatering til dere som allerede har sett dagens første værblogg. Sønnen til Sigurd, han er jo sønnen til Sigurd, så han ja, er jo sånn pårørende, det er veldig ledig her, venter. Så han hadde jo da fått vite at Sigurd nå akkurat blir utskreven. Og Sigurd lurte på om vi kunne hente han opp i rundkjøringen med det der Guardia Civil-monumentet rett med sykehuset. Så det er vi på vei til å gjøre nå. Veldig nervøs i går, det er ikke noe annet å si. Ja, for min del, på et års tid, så er begge dere to liggende besvimt foran meg. Ja. Lege på vei, og ambulanse, alt mulig. Det eneste Sigurd klarte å si i går, det var at jeg ikke måtte ringe etter ambulanse. Men jeg valgte en stund å ikke høre på han. Det var jo, han ble jo på dårlig. Så han greide å si på tidspunktet han følte seg dårlig også. Ja. Så det var da vi bestemte oss for.
vel det vi hørte litt støy fra I går, tenker jeg. Ja, det var så veldig generende, men det var så upassende å sitte og høre på den festemusikken og synge på sykehuset. Men det sluttet jo tidlig, så gikk ikke utover. Det var ikke det som gjorde at nattesøvnen ble dårlig. Det var ikke musikken ifra festplassen der. Men jeg tror de fleste av dere kan forstå hvordan en sånn hendelse påvirker nattesøvnen. Fatt I Niklas og at han har snakket med Sigurd og som alltid vindstille her I Merida. Det jo egentlig en værblogg dette. Litt vanskelig å huske på det alltid. Ja, da det bare rett opp bakken her og så skal vi se Sigurd I rundkjøringen der med der Sigurd nå må vi snu, vi må snu Sigurd kjenner jo ikke heller igjen denne bilen vår han, men han skjønte det nå. Ja, det var Sigurd. Den private samtalen vår om det som skjedde I går, den tror jeg at vi holder for oss selv. Men det som I hvert fall helt sikkert at det fører ikke til noe varige men. Og ja, det går an å gjennomføre planene, ser det ut til. Så det kan jo ikke bli bedre enn det, kan det det? You need is a rest. It's not easy.
tog et vedtak på å legge ned en gjæring. If you don't have any art, you're pretty much lost. I wanted to tell everybody, I think you should get out there and do it too. I even changed one of my songs to fit the occasion. It goes, vaccine, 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 vaccine. I'm begging of you, please don't hesitate. Vaccine, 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 vaccine. 'Cause once you're dead, then that's a bit too late.